Hei, og velkommen tilbake til denne videoen i dag. I dag så har jeg bare lyst til å si beklager for at det ble en veldig, veldig lang video. Med skravling og alt mulig. Men det er bare å følge med så, på denne videoen. Så skravler jeg litt alt for mye. Det var ikke meningen. Måtte skravle litt fordi at det var noe viktig jeg skulle si. Så gjerne se hele videoen på min julegave-video. Fordi at det er en gave-video, og så er det litt prating på slutten her. Men det er noe jeg skal si. Som jeg glemte å si, som jeg ikke klarte å si, og som jeg ikke sa. Ja, så det var egentlig det jeg ville si i denne videoen. Så tusen takk for at du så på. Husk å følge den linken i beskrivelsen. Setter jeg gjerne stor pris på. Så snakkes vi i neste video. Ha det!